Skummelt av Hanne Hagerup og Klaus Hagerup, som også har stemmen dere hører. Sirkus Tornado program 1. Velkommen! Direktør Tornado ønsker store og små velkommen. 2. Dvergkamp. Opplev sirkusets akrobater i nye utfoldelser. De er mange, de er små, og de er raske. 3. Mystinos magiske øyeblikk. La vår fantastiske magiker ta pusten fra deg. 4. Balder superrask. Ikke gå glipp av Balders forrykende ballshow. Hvor mange baller klarer du å ha i luften samtidig? 5. Dverg surprise. Tusenbeinet annonserer pausen. Pause 20 minutter. Bli med familien Tapper bak kulissene og hils på sirkusets maskott Babar. Kjøp Babars nøtteblanding, krone 11,50 per pakke. 6. Klovnelek. Se Sirkus Tornados utrolige klovneduo. Gå hverandre på nervene. Gå ikke glipp av det fantastiske bløtkakenummeret. 7. Musetemren. Det finnes ikke mange som kan dette faget. Musekunstneren Maximus er en av landets aller ypperste. 8. Høydeskrekk. Se vår utrolige Bella Neslo. Linen er av den aller tynneste sorten, og hennes stemme når stadig uante høyder. Ørepropper får kjøpt i pausen. 9. På gjensyn. Det er på tide å ta farvel. Direktør Tornado og hans venner ønsker alle velkommen tilbake. I ledelse av sirkusdirektør Tornado. Orkester, klarinett, minsten, trommer, kolossos. Enn det, er du ikke fornøyd, får du pengene tilbake. Til dere som hører denne boka. Jeg heter Karsten. Og jeg er et pinnsvin. Ok, jeg vet at Karsten ikke er noe vanlig navn på et pinnsvin, men det var ikke jeg som fant på det. Det var Ingebrigt, og han trodde jeg var en hamster. Ok, jeg vet at Karsten ikke er noe vanlig navn på en hamster heller, men det kunne jo ikke Ingebrigt vite. Han er tross alt bare en gutt. Dessuten er han min beste venn, og en av de to heltene i denne historien. Hvem den andre helten er? Gjett et par ganger. Her kommer noen fakta om meg selv. Jeg er nok så liten, selv til å være pinnsvin. Dessuten er jeg redd av meg. Det skammer jeg meg ikke over. Det er helt naturlig at et pinnsvin er engstelig, og det gjør ikke saken bedre at jeg er et lite pinnsvin. Nok om det. Jeg farter mye rundt omkring, og da har jeg alltid med meg en blyant og en blokk der jeg noterer alt jeg blir redd for. På den måten husker jeg det til neste gang. Smart, ikke sant? Dessuten fører jeg dagbok. Det er en fin måte å ta vare på livet en har levd.